I denne videoen her så skal vi bare se litt på Photoshop-innstillinger. Og Photoshop-innstillinger, det finner du under Rediger, og deretter hele veien ned til bunnen, så trykker du på Innstillinger, og så går du hele veien opp og trykker på Generelt. Eller du kan bruke tastatursnarveien som er Ctrl-K eller Command-K hvis du er på en Mac. Og da får vi det opp Generelt her. Her skal vi egentlig ikke forandre noe, vi skal gå rett videre til grensesnitt. Og her får du muligheten til å velge hvordan Photoshop skal se ut. Hvit, mørk, mørkere eller mørkest. Og personlig så liker jeg det best på aller mørkest, men det er en preferanse rett og slett, så du må ta det du foretrekker best. Og så kan vi gå ned til bunnen her. Her får du grensesnittspråk, og jeg har valgt norsk på min Photoshop. Men her er det greit å kjenne til at faktisk per dags dato så kan ikke du bare gå inn i Photoshop og velge språket du har lyst på. Det er litt irriterende. Du er nødt til å velge det når du installerer Photoshop. Så det vil si at det er mange av dere som kanskje, hvis dere har en annen versjon av Photoshop eller et eller annet sånt som det, som har engelsk, som ikke kan velge norsk. Og da må du avinstallere Photoshop, og installere det på nytt, men sørge for at du velger norsk når du installerer. Men hvis du har lyst til å fortsette på engelsk, så gjør det ingenting, for de verktøyene, de heter sånn cirka det samme, men de er plassert på 100% samme plass. Så det har egentlig ikke noe å si om du er på norsk eller engelsk Photoshop. Skriftstørrelsen den liker jeg å ha på liten, og da beveger vi oss videre til ytelse. Her får du muligheten til å velge hvor mye minne Photoshop har lov til å ta. På min datamaskin så har jeg faktisk lyst til at den skal være på 60%, fordi at jeg trenger ikke at den skal ta så mye mer enn det. Han har nesten 16 GB totalt tilgjengelig med RAM, og 8 GB det holder lenge for Photoshop, men hvis du er på en litt treigere PC, som har litt mindre RAM, så kan det være greit å skru den opp til for eksempel 80%, sånn at Photoshop har tilgjengelig, altså større tilgang på minnet. Så på høyre siden har du det som heter historikkstatuser. Den har jeg på min datamaskin lyst til å øke til, skal vi se, jeg har lyst til å øke den til 50. Det vil si at jeg kan gjøre 50 forskjellige ting i Photoshop, og så vil Photoshop huske alle disse her stegene. 50 ulike steg, som vil si at hvis jeg går inn i historikkpanelet og har lyst til å gå tilbake i tid, så kan jeg gjøre det 50 ganger. Men for at du skal kunne gå 50 ganger tilbake i tid, så er det greit å ha ganske mye tilgjengelig minne på din datamaskin, og hvis du ikke har det, så anbefaler jeg deg egentlig å bare la den være på 20. Så skal vi bevege oss videre til markører. Her har du litt forskjellige innstillinger. Normal penselstupp, så har du trådkors, eller standard. Standard er ikke spesielt fan av, og trådkors er heller ikke spesielt fan av når jeg bruker et maleverktøy. Normal fungerer greit, men min personlige preferanse er at den skal være på full. Og forskjell på normal og full, det er at full størrelse, det er rett og slett at ingenting som blir malt skal komme utenfor markeringen. Og hvis du har en pensel som har en, på en måte en svak overgang, sånn som du har her, og du har på normal, så vil det males utenfor markeringen. Og jeg foretrekker å ha full, sånn at jeg vet at det er ingenting som vil gå utenfor området her. Og så har jeg lyst å ha vis trådkors i penselstupp, for å være helt sikker på hvor sentrum i penselet. Ellers så går den på vis kun trådkors ved maling, men jeg foretrekker å ha den på hele tiden, men det er min preferanse. Kanskje du liker en annen. Andre verktøy, her har du muligheten til å velge mellom standard eller trådkors. Her velger jeg standard, fordi jeg liker faktisk å kunne se hvilket verktøy jeg bruker når jeg bruker det. Men ved å velge trådkors, så får du et større presisjon over verktøyet ditt. Så dette er også litt sånn hva du selv foretrekker. Så beveger vi oss til målenheter. Og her skal vi ikke forandre noe. Men her kan det være greit å vite at hvis du har lyst til å forandre noe, så kan du gjøre det her. Og det er rett og slett, Photoshop har en linjal, sånn som dette her. Hva skal denne måles utifra? Centimeter, millimeter, punkter, pika, prosent, bildepunkter. Kolonnestørrelse her kan du velge det også, for eksempel hvis du har lyst til å ha centimeter her, eller tommer.
Alt dette kan du velge fra denne her. Men personlig så foretrekker jeg å ha centimeter og punkter akkurat sånn som det står nå, og jeg trenger ikke forandre noe mer enn det. Og jeg er fornøyd akkurat sånn som Photoshop er for øyeblikket, så jeg trykker OK, og da lagrer vi også de nye innstillingene. Og det var alt jeg skulle snakke om i denne videoen her. Da fortsetter vi i neste kapittel.